Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan regne ut den rekursive formelen til en tallfølge dersom vi kjenner den eksplisitte. La oss begynne med en tallfølge. 1, 4, 9, 16, 25, og så videre. Dette her kjenner vi kanskje igjen som kvadrattallet, og da husker vi kanskje at vi hadde noen formler for disse. Den rekursive formelen for tallfølgen som inneholder kvadrattallet, den var slik at ledd AN, det kunne vi finne ut hvis vi kjente leddet før, nemlig AN minus 1, så la vi til 2, så nummeret leddnummer, minus 1. Så n er da hvilket ledd vi er på, altså nummeret på leddet, og an er da leddet selv. Så for eksempel dette her vil da være ledd A3, slik som. Den har jo da verdien 9, slik. Vi husker også at vi fant den eksplisitte formelen for denne tallfølgen, og den var rett og slett at ledd AN var rett og slett bare nummeret på leddet i A. Det vi skal gjøre nå er å tenke oss at vi har den eksplisitte formelen, så skal vi finne den rekursive. Måten vi gjør det på, det er å ta ledd AN, så trekker vi fra leddet før, nemlig AN minus 1. Og hvis vi gjør det, så setter vi bare inn. AN er jo N i A-en, så skal vi da trekke fra leddet før. Og leddet før vil jo da være 1 lavere enn N, så da får vi da N minus 1 i A-en. Så dette her er jo da innsatt n minus 1, og her har vi da n. Ja, ja, og så kan vi jo bare regne ut an minus an minus 1. Det er jo da n i an, den får vi ikke gjort så mye med, men her ser vi at kan vi jo bare gange ut. Da får vi n i an minus, sett på en parentes her, 2n pluss 1, slik. 1 ganger n minus 2n pluss 1 får vi hvis vi ganger ut denne parentesen. Vi fortsetter. An minus an minus 1. Vi løser opp parentesen. Da har vi n i an minus n i an, endre fortegn, pluss 2n minus 1, og da ser vi at n i an går mot n i an, og vi sitter igjen med at, oi, at an minus an minus 1 er lik 2n minus 1, og så tar vi, flytter det leddet her over på andre siden og bytter fortegn, og da ser vi at ledd AN, det er gitt ved ledd AN minus 1, altså leddet før, pluss 2N minus 1. Og da har vi kommet fram til den rekursive formelen for tallfølgen som inneholder kvadrattallene. Og da ser vi at dette her stemmer jo veldig bra overens med det vi har sett tidligere. Så hvis vi da skal gå fra eksplisitt formel for en tallfølge over til rekursiv formel, så setter vi bare rett og slett opp an minus an minus 1 og regner ut.